Kjære landsmøte, vi skal ha en kraftfull klimapolitikk, og det er veldig mange gode tiltak i dette programmet. Men det er to ting som mangler for å gjøre det hele komplett. For det første sier vi i programmet at, citat, skatte- og avgiftssystemet er et viktig virkemiddel for å kutte klimautslipp. Senterpartiet ønsker et grønt skatteskifte som er forutsigbart, sikrer sosial og geografisk fordeling, og som direkte reduserer klimagassutslipp fremfor kun å bidra til statens inntekter. Jeg kunne ikke argumentert bedre for karbonavgift til fordeling, eller CAF, i forslag 347 selv. CAF kan være akkurat det tiltaket vi trenger for å oppnå en rettferdig klimapolitikk. For å sikre at det blir en treffsikker ordning, må dette selvsagt utredes, slik det også er foreslått i forslag 347. Derfor oppfordrer jeg alle til å stemme mot innstillingen på forslag 347. For det andre må vi sikre oss mot karbonlekkasje. En mulig løsning er å grensejustere klimaavgiftene. Da kan norske produsenter konkurrere på like vilkår som alle andre, både i Norge og i utlandet. Samtidig vil det lønne seg å kutte utslipp. Derfor ønsker jeg at landsmøtet stemmer mot innstillingen på forslag 154. Kjære landsmøte, for å styrke avgiftspolitikken vår som bidrar til mindre sosiale og geografiske forskjeller, sikrer ny industri og kutter klimagassutslipp, anbefaler jeg landsmøtet å stemme mot innstillingen på forslag 154 og 347. Tusen takk for meg.